Revybandet i år er bedre enn noen gang, fordi vi har et keyboard med mange fine lyder. Det som er fett med å være i band er at vi blir en veldig sammensveiset gjeng. Vi sitter jo inne i et rom i 12 timer og prøver å lage musikk. Det er jo kjempemorsomt. Det er veldig gøy. I motsetning til mange andre revyband har vi mange førsteklassinger med i revybandet. Det er veldig fint. Hvorfor er bandet så bra i år, Olof? Det er fordi at vi har et stjernespekter av dritbra instrumenter. I årets revy kan man forvente å høre saftige blåselinjer, heite gitarsoler, hjerteskjærende strykertoner, mykke bass og et helt arsenal av perkusjonselementer. Har du sett, har du sjekket det siste? Eikli-revyen. Det er trist det.